Dawa på norsk. Vår Herre, aksepter denne tjenesten fra oss, for du er den allhørende, den allvitende. Vår Herre, gjør oss muslimer som bøyer seg for din vilje, og gav avkommet til en muslim som bøyer seg for din vilje, og vis oss din nåde og vend deg til oss i barmhjertighet, for du er den ofte tilbakevendende, den barmhjertige. Vår Herre, gi oss godt i denne verden og godt i det hinsidige, og redd oss fra straffen i ilden. Vår Herre, gi oss utholdenhet, sørg for vårt fotfeste og gi oss hjelp mot de vantro folk. Vår Herre, døm oss ikke hvis vi glemmer eller blir i feil. Vår Herre, legg ikke en byrde på oss som du la på dem før oss. Vår Herre, legg ikke en byrde på oss større enn vi har styrken til å bære. Utslett syndene våre og gi oss tilgivelse. Ha nåde med oss. Du er vår beskytter. Hjelp oss mot de som står mot tro. Vår Herre, de sier, la ikke våre hjerter avvike nå etter at du har veiledet oss, men gi oss nåde fra din egen tilstedeværelse, for du er den som skjenker nåde uten å måle. Vår Herre, du er han som vil samle menneskeheten mot en dag det ikke er tvil om, for Allah mislykkes aldri i hans løfte. Vår Herre, vi har virkelig trodd. Tilgi oss syndene våre og redd oss fra ildens pine. Vår Herre, vi tror på det du har åpenbart, og vi følger sendebudet, så skriv oss ned blant dem som vitner. Vår Herre, tilgi oss syndene våre og alt vi kan ha gjort som har overtrådt vår plikt. Etabler føttene våre fast og hjelp oss mot de som motstår troen. Vår Herre, du har ikke skapt alt dette uten noen visdom og plan. Ære til deg. Bevar oss fra straffen til ilden. Herren vår, den du kaster i helvete, han har du i sannhet vanæret, og de ondsinnede har ingen hjelpere. Vår Herre, vi har hørt kallet til en som ropte oss til troen. Tro på Herren, og vi har trodd. Vår Herre, tilgi oss våre synder. Utslett våre misgjerninger og ta oss til deg selv i selskap med de rettferdige. Vår Herre, gi oss det du lovet oss gjennom dine apostler, og redd oss fra skam på dommedagen, for du bryter aldri ditt løfte. Vår Herre, vi tror, skriv oss ned blant vitnene. O Allah, vår Herre, send til oss fra himmelen et dekket bord med velsignelser, så kan det være oss for den første og den siste av oss, en høytidelig festival og et tegn fra deg. Og sørg for vår næring, for du er den beste opprettholderen av våre behov. Vår Herre, vi har gjort urett mot våre egne sjeler. Hvis du ikke tilgir oss og ikke gir oss din barmhjertighet, vil vi absolutt gå tapt. Vår Herre, send oss ikke til selskap av onde gjørere. Vår Herre, bestem du mellom oss og vårt folk i sannhet, for du er den beste til å bestemme. Vår Herre, hell på oss tålmodighet og fasthet, og ta våre sjeler til deg som muslimer som bøyer seg for din vilje. Vår Herre, gjør oss ikke til en prøve for dem som utøver undertrykkelse, og befri oss ved din barmhjertighet fra dem som avviser deg. Og vår Herre, sannelig, du vet hva vi skjuler og hva vi avslører, for ingenting er skjult for Allah, enten på jorden eller i himmelen. Min Herre, gjør meg og mitt avkom til en som opprettholder regelmessig bønn. Og vår Herre, aksepter våre bønn. Vår Herre, tilgi meg, mine foreldre og alle troende, den dagen oppgjøret skal stå. Vår Herre, gi oss nåde fra deg selv, og skjenk oss midler til veiledning i affæren vår. Vår Herre, vi frykter at han skal gjøre urett mot oss, eller at han overtrer alle grenser. Vår Herre,
vi tror, så tilgir du oss og miskunn oss, for du er den beste av dem som viser barmhjertighet. Vår Herre, avverg vrede fra helvete, for dets vrede er virkelig en plage som er voldsomt. Ondt er som en bolig og som et sted å hvile i. Herre, gi oss hustruer og avkom som vil være trøst for våre øyne, og gi oss nåden til å lede de rettferdige. Vår Herre er faktisk ofte tilgivende, klar til å sette pris på tjeneste. Vår Herre, din rekkevidde er over alle ting, i barmhjertighet og kunnskap. Tilgi da de som omvender seg og følger din vei, og bevar dem fra straffen av den brennende ilden. Vår Herre, før dem inn i evighetens hager, som du har lovet dem, og til de rettferdige blant deres fedre, deres hustruer og deres etterkommere, for du er han, den opphøyde i makt, full av visdom, og bevar dem mot alle sykdommer, og enhver du beholder mot sykdommer den dagen, på dem vil du virkelig skjenke din barmhjertighet, og det vil virkelig for dem være den høyeste presentasjonen. Vår Herre, tilgi oss og våre brødre som kom oss i forkjøpet i å anta troen, og la det ikke være noe hat i hjertet vårt for de troende. Vår Herre, du er virkelig full av godhet, evig nåderik. Vår Herre, på deg stoler vi, og til deg vender vi i omvendelse, til deg er vårt endelige mål. Vår Herre, gjør oss ikke til test og prøve for de vantro, men tilgi oss. Vår Herre, for du er den opphøyde i makt, den kloke. Vår Herre, perfekt lyset vårt for oss, og gi oss tilgivelse, for du har makt over alle ting. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wakhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets Herre. Amin, ya rabbul alamin.